Kjære folk, det er fantastisk å stå her og i en forsamling av senterpartister og ha et næringslivsfokus. Og så vil jeg også si at det med tillit er kjempeviktig i offentlig sektor, men også i næringslivet. Så jeg har lyst til å takke for det perspektivet, at vi også kan løfte det etter hvert. Senterpartiet startet i sin tid ut ifra en bevegelse for det stedegne, balanserte næringsliv. Og det er jo veldig bra. Det er ille bælbra, faktisk. For det er fremtidsrettet, det er lokalt, det er, du skal tjene penger, og så er det miljøorientert. For det er jo sånn det er balansert og fremtidsrettet. Ellers så går det ikke. Og så er det sånn at vi gjerne skulle sett at dette her kunne ta seg, gjøres på en måte som hjelper konkret næringsliv i dag. Vi har mange ordninger. Jeg har lyst til å peke på en liten sak som jeg ikke vet om jeg har løsningen på, men som jeg lurer på om vi skal tenke litt på. Og det er at vi har veldig mange støtteordninger for små bedrifter i dag. Vi har liksom Enova, vi har Siva, vi har Innovasjon Norge, vi har Næringshager, vi har sånne pangstart, vi har gründerkaféer, vi har grådig mye saker, og gjerne litt sånn bransjeorientert. Det er litt, faktisk sånn at jeg lurte på om vi måtte ha kaospiloter for å hjelpe fram. Og hvilken ordning skal jeg søke på, og hvordan, og finne de riktige ordene, og rapportere på en riktig måte. Og jeg lurer på om alle disse gode tiltakene egentlig har gått litt i stå for vårs. Om vi burde prøve å se om vi kunne finne andre ordninger som var mer samorienterte, samorganiserte, mindre byråkratiske, mer fleksible til og med, og sånn at det kan hjelpe folk, for eksempel gjennom en dødensdal. Og så vil jeg peke på en liten sak. For eksempel ble fortalt at i Ringerike så hadde fylkeskommunen satt i gang med en person som et år eller to og skulle jobbe med små og mellomstore bedrifter. Og gikk på sånne folk som hadde, bedrift som hadde fem ansatte og sånn. Og lurte på, ja, hva skal til for at du kan øke med en eller to eller tre og sånt. Og etter to år så har vedkommende sørget for 100-150 nye arbeidsplasser på Ringerike. Det er helt fantastisk. Og ja, det er verdt en klopp. Og Viken Teknologipark er en sånn klinge da, som prøver å hjelpe folk med noe som heter digitalisering. For jeg er også redd for at de store bedriftene, de driver med FoU, og det må vi styrke, folkens. Niber ble kuttet, det må vi ikke ha. Vi må ha forskning og utvikling. Og vi må sørge for at vi ikke stikker huet i sanden og tenker på at det skjer, kommer ikke noe digitalisering. Jeg håper ikke treffer meg. For plutselig er det over. Det skjedde litt med Nokia. Det var sånn teknologiendring, og så var det ikke noe mer igjen. Så jeg lurer på om vi kan prøve oss å hjelpe oss fram til å se litt hvordan vi kan hjelpe det eksisterende næringsliv, også de små og mellomstore bedriftene, til å fungere på en god måte, med litt mindre skjemavelde også, som slipper alt for mye byråkrati. Så er det en liten sak som jeg lurte litt på. Og ja, nå er vi over. Det er leit at ikke Sync ble Tesla, og at ikke mobiltelefonen måtte til Sverige og Finland, og at vi må importere tømmer fra massetre fra Østerrike. Det er leit.